Vet du hva, jeg ble kanskje først og fremst kjent med meg selv, ja. For det når du kommer ut og får ditt eget miljø og de forventningene de har til deg på avstand, så må du ta stilling til hvem du egentlig er og hva du står for på en annen måte. Og det var en veldig nyttig prosess. Litt tungt i starten, men en veldig god prosess for meg. For meg var det veldig spennende å komme inn i et internasjonalt miljø og få impulser fra andre land og fra mennesker som kommer over hele verden. Det å for eksempel å diskutere Midtøsten-konflikten med folk som faktisk var fra Palestina og Israel, det ga meg veldig mye. Noe av det viktigste du lærer når du studerer i utlandet, det er å klare deg selv. Uten venner, uten nettverk og noen ganger også uten selvtillit. Du lærer å stå fjellstøtt på egne bein. Og noe av det Norge trenger i 2015 og i årene som kommer, det er folk som ikke bare kan lese bøker, men som også mestrer språk, mestrer kulturer. Det er de som kommer til å lande de beste kontraktene, og som kommer til å ha de mest spennende jobbene. Så vi trenger deg og den kompetansen du nå skal opparbeide. Jeg tror ikke Norge har monopol på gode ideer. Jeg tror vi kan lære veldig mye av å utveksle erfaringer med andre. Og det å reise ut og også ta yrkesfaglig utdanning ute, det tror jeg vil gi en stor gevinst for de som gjør det, og for Norge. Utdanning handler om å lære. Og når vi reiser ut av Norge, så lærer vi noe mer. Vi møter andre mennesker med annerledes kunnskap, og vi møter utfordringer som er ukjent for oss. Det er denne kunnskapen og erfaringen som bygger den unike kompetansen et utenlandsopphold kan gi. En kompetanse som gavner den enkelte i yrkesutførelsen sin, men som også styrker Norge som et innovasjonsrikt samfunn. Derfor så vil LO oppfordre fremtidens fagarbeidere til å ta deler ut av sin yrkesutdanning i utlandet, og bruke de mulighetene som nå finnes til å ta yrkesfag i utlandet. Jeg oppfordrer dagens generasjon til å rette blikket utover og gripe de mulighetene som dere faktisk har. Fordi internasjonal kompetanse kommer til å være viktig for alle, for vi lever i en veldig global verden, og det kommer til å bli stadig mer utveksling, og fagarbeiderne er jo noen av de viktigste ressursene vi har i arbeidslivet i Norge. Så det vil jeg oppfordre alle som tar yrkesfag til å gjøre. Dra ut!